I've drummed it into our players that they are privileged to play for you. Call a ticket quickly, Origi! Yeah! And Mission Impossible is accomplished! It's 7 for Liverpool! Sensational! Astonishing! Incredible! Du hører på Pausepraten, en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. For en forskjell et par 90 minutter og en uke kan gjøre på humøret til oss Liverpool-supportere. Torsdag så alt rosenrødt ut. Da skulle vi ut i det som skulle være en transportetappe til semifinalen i Europa League, og vi var på delt førsteplass i Premier League. Det var en fantastisk sesong. Så kom det et 3-0-tap mot Atalanta på Anfield, og så et 1-0-tap for Crystal Palace på Anfield. Der og da hadde sesongen gått fra fantastisk til fiasko. Det var følelsen, i hvert fall. Alt håp om å vinne noe mer denne sesongen virket plutselig å være borte. For Liverpool så ut til å ha mistet alt som har ført dem hit. Men heldigvis da, så fikk vi 90 minutter med Arsenal mot Aston Villa, som igjen ga noe håp i mørket, og det minnet oss på at det faktisk er mulig for andre å rote det til også. Så nå sitter vi her da, i Liverpool.no pausepraten, og skal snakke ut. Arve Vassbotten heter jeg, og med meg i denne terapitimen har jeg Jens Bessesen og Mari Lunde. Vi spiller denne podcasten nå som det er onsdag. Det er en dag unna den andre kvartfinalen i Europa League, der Liverpool skal prøve på et nytt fantastisk comeback, før laget på søndag skal møte Fulham og igjen må gjøre et comeback i Premier League. Mari, jeg vet ikke helt om vi skal grave oss ned, trøste eller se optimistisk på dette her, så du skal få lov å avgjøre det litt selv. Hva er din beskjed til lytterne våre? Ja, det er jo en klisjé da, men det er jo ikke over før det er over. Bare sånn for å, altså det er mest sannsynlig over, men det er ikke garantert over. Jeg er ganske naiv når det kommer til sånn som dette, for selv i en skikkelig dårlig sesong, så har jeg likevel det lille håpet om at det skal gå, før det er sånn matematisk helt umulig. Ja. Så ja, jeg håper alltid på det lille umulige comebacket helt til siste stund. Så selv om hodet mitt nå sier at det selvsagt er over alt sammen, og man liksom bare må gjøre det beste ut av det man faktisk har igjen, så har jeg jo det lille håpet der inni hjertet mitt om at man skal få til et mirakel i Bergamo, hvor man vant jo faktisk 5-0 der i november 2020, og Diogo Jota skåret jo da hat-trick. Så bare sånn for å sitere den mest kjente t-skjorten fra 2019, var det vel? Never give up. Ja. Og så vil jeg jo bare si, jo da, det er jo mest sannsynlig over. Og det er jo kjipt, så klart. Og jeg kjente spesielt hardt på det etter den Palace-kampen. Fordi det, rett og slett, for jeg trodde ikke at det skulle være mulig å tape den kampen. Så det kjentes jo litt som en sånn lite hjerte, en lite heartbreak. Men ja, så hvis det er over, så er det jo tross alt ikke verdens undergang. Det er jo bare i hermetegn fotball, og som Klopp sier selv, det er kanskje det viktigste av det uviktige. Men ja, nei, det er ikke never give up. Ok. En optimistisk helgardering fra Mari der. Jens, hvor ligger du? Ja, hvorfor ser man på fotball hvis man ikke har et håp om at de skal vinne i hvert fall, så ikke, ja, da vil jeg ikke skrudd på kampen i det hele tatt, så men det føltes litt som lufta gikk ut av ballongen på søndag i den Palace-kampen. Du så spilleren så helt, ja, de sank til gresset og hadde gitt alt, men svikta da det gjaldt så mest på en måte, men samtidig har det kanskje vært en sesong over forventningene og mange sånne opphentinger som, ja, så på et tidspunkt så blir det vel en for mye da, når du havner under 0-1. Så det er på en måte noe man har sett komme, og de har på en måte hengt fast i den titelkampen litt i en tynn tråd som nå kan være i ferd med å ryke. Hva tenker du om Atalanta? Ja, du så, de rotet det til på mandag, spilte 2-2, slapp inn to mål på 4 minutter, og den 5-0-kampen i 2020 gir jo håp om at det er ikke sånn, det er ikke et stort sjokk om Liverpool hadde slått de med 3 mål, men samtidig, sånn som det har sett ut for en mål i det siste, så er det
vanskelig å se at de plutselig skal finne den selvtilliten som har manglet. Men kanskje avhengig av en god start, tidlig scoring, få en god følelse. Vi har vel ikke fått en tidlig scoring denne sesongen. Eller en, tror jeg vi har fått. Men det er det eneste. Så den trenden må de i hvert fall snu. Hvis de klarer det, så kan det gå. Ja, men det er nettopp det. Altså, hadde vi liksom hatt denne podcasten her for noen få uker siden, og det var snakk om at man skulle ta hjem 3-0 for Atalanta, så hadde vi jo vært mye mer optimistiske enn vi er nå, nettopp fordi at det kanskje har liksom, ja, det har hanglet litt grann da. Men så må man jo også da minne om Jørgen Klopp da, som etter 2-1-tap, det var vel mot Palace det, i sin første sesong som Liverpool-manager, når man kommet ut i november der, første tap til Klopp, følte seg ensom fordi han så publikum forlot stadion, og minte vel den gangen på at det på en måte ikke var publikums feil at de dro, fordi de kunne ha gode grunner til å dra, men at Liverpool måtte være et lag som det var verdt å være der hele kampen på, fordi at om man dro etter 82 minutter, så kunne man score 8 mål om man ville til det 94. minuttet, og at laget skulle være da et lag som overbeviste supporterne om å bli, og det har man jo kanskje blitt siden den gangen, selv om det fortsatt er noen som går litt tidlig og går opp fra Anfield, så det er jo en påminnelse det også, akkurat som Never Give Up, om at det er ikke over for det er over, som Mari sier. Liverpool har muligheten til å overraske og gjør det ofte, og jeg dro selv til Anfield for å i hvert fall se Messi live for noen år siden, og det gikk jo greit da, så men det er liksom følelsen at på en måte, har vi brukt opp alle de der comebackene våre, for det føles liksom for urealistisk at vi skal få det til en gang til, fordi det er liksom så forventet, det er et eller annet der, men ja, vi får håpe at vi leverer noe. Vi var jo i samme situasjon i fjor med 2-5 mot Real Madrid, og da var det jo å snakke om de samme comebackene, og selv da hadde vi jo faktisk et lite håp om at det skulle gå, men da var forutsetningene ganske mye verre, så det er i hvert fall et mye mer sånn realistisk håp om å klare det mot Atalanta med det laget som er nå, enn Real Madrid i fjor. Så kanskje det i fjor var et dumt håp, eller ja, ufullstendig urealistisk. Det er det i hvert fall ikke denne gangen. Det er sant, og jeg føler også litt sånn trøst i at det nå da ikke er blitt gjort liksom, et x antall ganger på rad, sånn at vi nå liksom har hatt et år hvor det ikke gikk med Real Madrid, så i år så kan vi få det til igjen. Eller noe sånt. Ja, det er kanskje på tide. Ikke sant? Men, og så føler jeg liksom, i Europa League også, vi hadde jo, nå var det annerledes, men med Dortmund også i første sesongen til Klopp, hvor man jo fikk et greit resultat i Dortmund med 1-1, og så havna man raskt under 2-0 i returkampen på Anfield, men i løpet av den kampen så snudde det, og Dejan Lovren stanga inn 4-3 på overtid, som jo redda den sesongen også. Det var jo i en og samme kamp, men Liverpool har jo vist før at de kan score både 3 og 4 mål på en omgang til og med, så man må bare prøve å la være å slippe inn det der første målet, satse på at ting skjer, det kan komme et rødt kort, det er mye som kan skje her, og største miraklet ville vært hvis Darwin Nunes satte 100% sjanser igjen og sånne ting, men vi får se hva som skjer. Men uansett da, om man ser glasset halvfullt eller halvtomt, så har jo ikke prestasjonene mot hverken Atalanta eller Crystal Palace vært på det nivået vi både vet og har sett dette Liverpool-laget har. Hva er forklaringen din, Jens, på at det har gått som det har gjort i disse kampene? Den enkleste er jo at de har bommet på alle sjansene sine. Så på de tre siste kampene mot United, Atalanta og Palace, så har de skapt sjanser som er verdt 9 mål i expected goals, men bare skåret 2 mål. Så hvis de hadde skåret som forventet, avsluttet som de forventet, så hadde det blitt seier i 2 av kampene. Men det er ikke bare det. Det har på en måte sett litt sånn ut som noe ikke har stemt. Litt sånn tomt for energi, tomt for ideer, eller ja, hva man skal kalle det. Var sånn i den første omgangen mot United, etter hvert som de bommet og bommet og bommet og rotet vekk sjanser, så
du kunne på en måte føle at det gikk til hodet på dem, at det lå noe i lufta, at de skulle rote det til. Og Klopp har vel også innrømt at egentlig begge de to kampene mot United har gjort noe med spilleren sin mentalitet, om det er selvtilliten som har forsvunnet, eller energien, at de ikke har fått betalt som fortjent i form av resultater. Cup-kampen var på en måte første tegn til at oi, det blir faktisk ikke en fire troféer i Klopp sin avsked som det føltes som det skulle bli tidligere. Og så når man da mister tabelltopp, og det blir litt sånn forknytt for en mål, og mot Atalanta Pels har det også vært ganske åpent defensivt. Atalanta var effektive, men de skapte mer enn Liverpool også i den kampen, og Pels kunne jo ha ledet 2-0 før Liverpool våkna, så det er liksom ikke sånn, du kan ikke bare si at det var, ja, det var ikke noe ran i noen av de kampene, selv om Liverpool selvfølgelig skulle hatt 3-4 mål mot Pels, så kunne det, ja, som sagt, ha rent inn et par til den andre veien også. Så det er litt sånn, det er noen tegn til at det kanskje har raknet litt, at den der superspurten under Klopp kom litt for tidlig og ble avsluttet på Wembley der mot Chelsea, eller kanskje ikke avsluttet, men pika der da, at det var vanskelig å holde det trøkket hele våren. Absolutt. Mari, føler du også at det er noen som har ligget og lusket her i det siste? Altså, Liverpool har jo slitt med å score på sjansene sine, men det er jo andre ting her også. Ja, ja, helt klart. Ja, man skjønte at noe kom til å komme, holdt jeg på å si. Den brøleren mot Atalanta spesielt, synes jeg lå og lurte i sivet, holdt jeg på å si. Og så, det var jo, den var på en måte sjokkerende, men at noe sjokkerende skulle skje, var ikke så sjokkerende. Og så er det jo den Palace-kampen, hvor man har jo sjansene, men man klarer jo ikke å få den jævla ballen i mål, så har man jo ikke marginen helt på sin side heller, selvfølgelig. Altså, ikke mot Atalanta heller, for det er vel, husker jeg ikke helt, det var vel ganske tidlig i kampen at Elliot hadde det skuddet som traff tverliggeren eller stolpen eller hva det var, og hvis den går inn, så er det jo med en gang en helt annen kamp. Men jeg skal ikke unnskylde noen, altså, for ja, den mål- og sjansestatistikken den siste tiden er jo, altså, under all forventning, så på de siste 6 ligakampene så har de skåret 9 mål på 147 skudd, leste jeg et sted. Så at de bruker i snitt 16 skudd på å skåre 1 mål. Så de kommer jo til sjansene, men det hjelper jo lite når liksom treffsikkerheten er nærmest ikke eksisterende. Og mot Forest for eksempel så hadde Liverpool 22 skudd, men bare 1 av dem var på mål. Og det var jo i det, hva var det, 98. eller 99. minuttet, eller hva det var da Nunes skåret. Så og så slipper de jo inn mål også, det hjelper jo ikke akkurat, og så virker det ikke som de har noe energi til å utføre det gjenvinningspresset som vi liksom har blitt så kjent med under Klopp. Så den Palace-scoringen kommer jo sånn omtrent helt upresset. Det så enkelt ut. Nå så jeg det fra stadion, da, så jeg var ikke helt sikker på om jeg husket det feil, så jeg måtte lete det opp igjen i går, noe jeg vanligvis ikke gjør når Liverpool tapper, men ja, det så enkelt ut. Jeg ble egentlig bare dritsur av å se det. Det lignet på en sånn treningsøkt med veldig lav intensitet. Alt ved Liverpool var så halvhjertet akkurat da. Og jeg har faktisk ikke orket å se den høydepunktene, holdt jeg på å si, hvis det var noen fra Atalanta-kampen, så der har jeg egentlig ikke så veldig mye å si, annet enn at det var veldig dårlig stemning. Og det var ikke de manglende flaggene skyld, det var den manglende innsatsens skyld. Og det var ikke mange som ble igjen til 90 minutter på torsdag, altså. Ja, Klopp sa jo i januar at han var tom for energi. Jeg begynner å lure på om den der drømmen om å vinne de 4 troféene som nå, hva er vi nede på nå, kanskje 2, med mindre enn det skjer noe sykt i Italia, så det har kanskje vært en ganske sånn stor påkjenning både på spillere, Klopp, supporterne nesten. Jeg tror alle er litt sånn slitne og trenger en ny energiinsprøytning. Så jeg trodde jo det tapet mot Atalanta skulle bli den vekkeren vi trengte, men kanskje forhåpentligvis Palace blir det. Jeg føler vi kanskje har sett i det siste at han faktisk er tom for energi. Laget er jo på en måte en refleksjon av hvordan han føler seg. Og hvis han er litt sånn tappet, da spiller de kanskje på de 80-90%. Og
Klopp fotball på 80-90%, det funker ikke. Det har vi jo sett tidligere når det har raknet i et par av de sesongene. Jeg synes egentlig det minner litt om den 2020-21-sesongen. Det begynner med at man mister selvtilliten for en mål, og så blir det gradvis mer og mer som ikke fungerer hvis man ikke får snudd tids nok. Så forhåpentligvis så snur det tids nok denne gangen da. Men tegnene er litt skumle, synes jeg. Men jeg sa jo til deg, Jens, på mandag at det Palace-tapet var Klopps første tap, og at kanskje forhåpentligvis blir det hans siste også, så er det sånn full circle moment. Men man trenger jo fortsatt å vinne det som er igjen da. Uavgjort holder jo ikke. Ja, men jeg liker hvordan du tenker. Jeg leter så desperat etter tegn. Ja, men det trenger vi nå. Ja. Fordi jeg, før denne uka her, så har jeg liksom tenkt litt grann at man har fått den der vanlige januardippen som har vært en del sesonger under Klopp litt sent denne gangen her, og fått den nå inn i april, som er veldig dårlig timing. Mm. Men det er jo også et lag som da, egentlig vil jeg si da, har overprestert hele denne sesongen utifra forutsetningene. Før sesongen hadde vi vært kjempefornøyd med en Champions League-plass. Det får vi jo nå. Men så er det jo da sånn da, at man da har overprestert antageligvis, kommer til det stadiet vi er nå, og presset nå er jo enormt på å levere noe de siste ukene av sesongen, og ikke minst da med Klopp som drar, og man ønsker på en måte at det skal bli den perfekte avslutningen. For han, er det det som skjer her, at er presset blitt for stort på spillerne som gjør at de har blitt mer fantasiløse, at de, Klopp og Linders sier jo at Liverpool skal ha en sånn presse som en hjerne, ikke sant? At alle skal vite når de skal presse, alle skal være på, alle skal vinne tilbake ballen høyt i banen, sånn at man får store sjanser. Men så er samtidig at Liverpool kommer til store sjanser, men likevel så virker det som det på en måte er fantasiløst. Man står og spiller håndball rundt 16-meteren, og hadde det vært mulighet til å dømme de av for passivt spill, så hadde det skjedd ganske mange ganger i de siste kampene. Hvorfor er det sånn? Jeg synes de virker så paniske. Jo mer tenketid de får, jo verre blir det omtrent. Ja. Mm. Og så er det ingen som vil, ingen som tør. Eller så, de gjør jo det, for de registrerer jo masse skudd, men det føles liksom ikke som ingen, i hvert fall mot Palace da, så føles det som ingen ville ha ballen, på en måte. De bare tok den, satte den videre fort som faen, altså, ja. Ja, men det er et veldig godt poeng, for det er litt det jeg tenker, at du på en måte, Liverpool, når de er på det beste, spiller jo på intuisjon, ikke sant? De vet akkurat hva som skal skje, mens nå er det på en måte, de får ballen, tenker seg om, spiller tilbake, i stedet for å få ballen fram eller inn i farlige posisjoner og sånn. Jeg tror det der er noe av nøkkelen det du er innom der, altså. Det er nok mye psykisk, ja. Og så er det jo spillere som Diaz og Nunes, de er ikke akkurat kjent for at det er roen foran mål, som er de sin forse. Så akkurat når det knyter seg litt, så er ikke de på sitt beste. Salah har vært ikke i sin beste form etter skaden, og Jota er ikke i kampform enda. Men det føles mer som en kollektiv svikt enn at man kan trekke ut noen enkeltspillere. Så er jo Salah for veldig mye hard medfart på sosiale medier i hvert fall, men han er jo fortsatt den som faktisk skårer når de først gjør det. Så det er noe mentalt, ja. Og det kan være det, snakk om det presset, ja, med at Klopp drar, og at det må bli den perfekte avskjeden. Og, som jeg var innom i sted, at kanskje de brukte den energien litt opp på den Liga Cup-trofé. At det ble litt for lenge å skulle ha den på en måte festen gående et halvt år omtrent, med så mange kamper og så mange skader. Hvordan er det på Anfield nå, Mari? Er det noen som roper på at Gomez skal skyte lenger? Dessverre er det jo det, altså. Det gir seg faen ikke. Men nei. For det var jo charmerende og litt sånn gøy i en periode, men nå synes jeg ikke det er morsomt lenger. Nei, det er ikke morsomt i det hele tatt. Klopp har vel også gått ut og sagt slutt. Men han prøver seg jo da. Ja, han prøvde seg forrige kamp, og da switchet man fort til Klopp, og han var ikke veldig imponert, eller veldig fornøyd med at det var Gomez som tok avslutningen. Men jeg savner jo litt innimellom da, når man sliter med å bryte ned disse kampene, at man prøver noen langskudd. Det er fordi vi har jo spillere som har gode føtter til det, altså det prøves noen, men
enkelte ganger så kan jo det løse opp litt mer, og man kan få en retur og sette inn noe. Det, jeg skulle gjerne sett at McAllister og Soboslai prøvde faktisk enda litt mer der, selv om de jo bommer på målen der. Jeg synes så Soboslai prøver mer enn nok, i hvert fall. Så, ja. Det kanskje, ja, men når man ikke skår på de der fra 2 meter, så... Men det har jo faktisk vært litt sånn i det siste at det er langskuddene som går inn, og det er jo heller ikke en helt bærekraftig måte å gjøre det på. Så jeg tror kanskje nøkkelen heller er å fortsette å produsere de der største sjansene frem til de går inn. For ja, man kan ikke sette sin lit til dødballer eller langskudd eller straffespark i lengden. Nei, og det er klart det er en helt bevisst holdning fra Liverpool at man ikke skal ha så mye langskudd også, så det, du har nok rett i det. Men dette resultatet fra helgen gjør jo at Manchester City er den store vinneren denne helgen, og topper nå Premier League med 73 poeng. Arsenal og Liverpool følger på de neste plassene med 71 poeng, der Arsenal er nummer 2 på grunn av målforskjellen. Optas supercomputer har vi jo vært innom noen ganger. For noen uker siden så hadde den Liverpool som favoritt. Nå har den 70,9% på Manchester City, 17,4% på Arsenal og bare 11,4% på Liverpool. Det virker jo litt som den superkomputeren er litt sånn som oss supporter og har samme følelsesliv og bare lar seg prege av den siste kampen, men har dere troa på at denne sesongen kan få enda flere vendinger i ligainnspurten? Jeg gir som sagt ikke opp, men Liverpool må jo vinne alle sine 6 ligakamper, og City må snuble et sted, og holder vel ikke med uavgjort heller, de må tape. Og at City kan rote bort poeng, det ser jeg ikke som helt... Altså, det er usannsynlig, men jeg ser ikke liksom, likevel helt bort ifra det. Men at Liverpool skal vinne sine 6, sånn som det ser ut nå, det tror jeg ikke på, sånn formen er nå. Jeg sa jo for noen uker siden på denne podcasten at jeg ikke kan se for meg at Liverpool taper mot Tottenham på hjemmebane, for eksempel, men nå... Etter 2 tap på rad på hjemmebane, så ser jo det plutselig ganske skummelt ut igjen. Og jeg tror egentlig at supporterne gjør ikke spillerne noen tjenester, fordi man er ganske nervøs da man står på tribunen, for man vet hvor mye hver kamp betyr. Da. Og den nervøsiteten, den sprer seg nok ganske bra ned på matta der. Man blir ganske utålmodig, så man som supporter kan jo kanskje gå i seg selv litt der da. Men ja, det må i så fall kanskje bli at returen til Trent og Diogo Jota og sånn kan inspirere noe i resten av dem. Vi får jo håpe det da. Jota skåret jo 3 mål i Italia forrige gang, så klarer han det igjen, så er det jo game on der, og et mirakel i Italia kan jo kickstarte noe i ligaen også. Så jeg har ikke gitt opp, men troa har jeg kanskje ikke 100%. Nei. Bare for å nevne, Liverpool sin neste kamper er altså i Premier League, da er Fulham borte på søndag, så er det Everton borte på onsdag, så er det West Ham borte på lørdagen igjen, i en tidlig kamp, som jo kan bli flyttet hvis Arsenal går til semifinalen i Champions League, og så videre. Men hvorfor kan det egentlig? Ja, uansett. Og så er det da... kamp mot Tottenham hjemme søndag 5. mai, så er det Aston Villa borte 13. mai, og så skal det da forhåpentligvis være en heseblesende avslutning mot Wolverhampton hjemme søndag 19. mai. Jens, hva sier din supercomputer denne uka? Hvis du på en måte skulle oppsummert Klopp sin tid i Liverpool, så er det å vinne alle 6 samtidig som City gjør det. Og så kommer 2 poeng bak. Det er liksom ikke det har ikke vært så mange av de der drømmesesongene som har endt som de hadde fortjent å gjøre, så, men litt enig at det ser ikke ut som Liverpool skal vinne de 6 siste kampene. Hvis de gjør det, så er det i hvert fall en imponerende snuoperasjon. Jeg håper bare at det på en måte ender positivt, at det ikke rakner nå helt fullstendig på slutten, at man i hvert fall ender opp med en god følelse, selv om det ikke skulle bli flere troféer. Det er på en måte, det er jo kanskje det Klopp har gitt oss mest. Det er noe å glede oss over, selv om det ikke alltid går hele veien. At man, ja, det er gøy å gå på kamp igjen, eller å se kamp. Det er på en måte
kanskje minst like viktig. Ja, og det er noe med det å ha den samme følelsen som i 2022, at man står på tribunen der, man har på en måte, sjansen er liten, men den er der, og så på en måte skjer det ting i den andre kampen som liksom sprer seg som rykter rundt tribunen, og man liksom kjenner litt sånn søkk i magen om skal dette gå likevel, og så kommer det noen falske rykter, og så, men det i hvert fall å bare beholde den spenningen helt ut har jo så mye å si. Men jeg så faktisk på de siste, mangler det, 7 sesongene, på de siste 6 kampene da, så har jo City alltid avsluttet sterkt. Men det er bare i 2018-19 at de vant alle de 6 siste kampene. 2 ganger så har de, nei, 3 ganger så har de hatt 1 tap. En gang har de hatt 2 tap, og så har det vært gjerne sånn 1 eller 2 uavgjorter da, de siste kampene de har fått. Så det er faktisk bare en gang de har klart å vinne alle de 6 siste kampene, og det kan jo gi en sånn lite håp da. Og så har vi Arsenal inn i miksen her også, men de føler jeg har et mye tøffere kampprogram og har mye større sjanse for å miste et eller annet. Hvilke vanskelige kamper er det City har igjen da? Altså, City har igjen Brighton borte, de har Nottingham Forest borte, de har Wolverhampton hjemme, de har Fulham borte, de har Tottenham borte, og så avslutter de mot West Ham hjemme. Så de, svaret ditt er at de har ingen tøffe kamper igjen. Selv om jeg frykter at Liverpool skal få det tøft mot Fulham, for eksempel. Men det er jo kamper her de kan gå på bananskall, de også, med både Brighton og Tottenham, og det er, ja. De har vel fortsatt ikke vunnet i ligaen, i hvert fall bort mot Tottenham, siden de fikk ny stadion. Så den er jo, ja, i siste midtuka der, det er kanskje sånn, hvis det fortsatt er 2 poeng bak der, så er det vel den vi må sette vårt største håp til. Liverpool-supporteren Ange, ja, slår til. Ja. Ja, og han skal jo også hjelpe oss mot Arsenal, så det kan liksom bli Tottenhams sesong for oss, hvor vi må sitte og heie på de litt for mye i et spurt der, kanskje. Det gjør jeg med glede. Ja, ikke sant. Men hva tenker du da? Altså, hva skal Klopp gjøre nå før de neste kampene for å få snudd det her? Altså, først og fremst så snakker vi jo nå om Atalanta, som da er i torsdag kveld, og så Palace etter det. Er det spillere? Du snakket om her i stad, Jens, om at det var en kollektiv svikt og ikke nødvendigvis enkeltspillere, men er det likevel spillere du tenker skal få en hvile nå, og han skal sette inn noen andre, eller hvordan skal han gjøre dette her? Jeg synes jo ikke akkurat den rotasjonen hjemmekampen mot Atalanta fungerte i hvert fall. Det ble litt for mange endringer, litt for mange spillere som ikke hadde noe kamprytme. Det så man jo, ja, det bedret seg jo ikke så veldig etter pause, men de slapp jo faktisk inn flere da, men det så i hvert fall bedre ut. Så hvis man begynner å benke liksom Sala og Nunes Dias, i hvert fall flere av de, så er det kanskje et tegn på at man famler det litt i blinde, tror jeg. Jeg tror det er bedre å prøve for de i form. Men hvis Jota er klar til å starte, så er i hvert fall det en åpenbar kandidat for han. Nå har han jo bommet på et par sjanser etter han kom tilbake, så nå, det pleier han ikke å gjøre veldig ofte. Så da tenker jeg han skal gå på sin første på torsdag, og da er det fint å ha han med fra start. Så ikke for mange endringer, men han innenfor Diaz eller Nunes ville jeg kanskje gjort. Mm. Hva med deg, Mari? Ja, Klopp snakket jo vel om at både Endo og McAllister kanskje har spilt litt for mye i det siste, men det passer jo veldig dårlig nå, for jeg ser liksom ikke helt hvordan man skal få erstattet dem heller. Curtis Jones er jo tilbake. Jeg synes han så frisk ut de få minutter han fikk i den første kampen han var tilbake, men sånn mot Palace på søndag var han jo treg og usikker og helt tydelig ikke tilbake i rytmen. Sammen med Soboslai, han har jo vært ganske svak siden skaden og gjør ganske mange feil. Gravenberg har liksom ikke fått det til å tikke helt. Så jeg er liksom bekymret for midtbanen der, egentlig. Jeg vil jo egentlig at han sier at kanskje de burde få hvile og sånn, men at, jeg vil jo egentlig at de skal fortsette å finne tilbake til den formen. Mm. Så nei, jeg vet ikke hva han kan gjøre. Det jeg er litt sånn, hvis man snakker om energi, så vil jeg nesten ha hatt inn Elliot fra start. Ja. Ja. Og, for jeg synes ikke Jones heller har vært veldig god det han har vist nå. Men igjen, altså, Endo og McAllister må jo nesten spille, selv om de er slitne. Så det er vanskelig det der. Nei, bare i de sesongene hvor det har vært sånn
både Champions League og Liga i innspurten. Det har liksom ikke vært snakk om rotasjon og hvile like mye som det nå. Så jeg synes jo du bare prøver å tyne alt ut av sitronen. Men det er kanskje noe med den torsdagsfotballen som gjør det veldig seikt å skulle komme i gang igjen på søndag. Det er lettere med den onsdagskampen eller tirsdag i Champions League. Det er kanskje der forskjellen ligger, at ja, det er litt vanskeligere å restituere seg fra torsdag til søndag. Ja, og så tyder det kanskje også litt på at han ikke helt vet hva som er den beste elveren akkurat nå, at man ikke får stabilisert det. Altså, spesielt sånn i forsvar så er det jo veldig mye endringer, for eksempel, og nå er jo Conor Bradley skadet også, akkurat når Trent kommer tilbake, selvsagt, sånn at vi ikke får se de to på banen samtidig nå heller, men Trent må vel da nesten bare inn, eller skal man stole på Gomez på høyre bekken? Hva tenker dere der da? Tänker att Trent ska få komma in. Ja. Och så är det ju sånt så att den alltså är skipt med att Bradley blev skadad självklart. Han har ju varit väldigt extremt positiv denna säsongen, men jag tror han kanske har varit lite svagare de sista kamperna, så sånt så att det är ju timingen kanske inte den allra värsta, eller jo. Jag vet inte. Jag har liksom sånn. Alltså vi har ju flaks med att Trent är tillbaka när han blir skadad och sånt då, men sån har det väl liksom varit hela säsongen, mest att varje gång man får en ny tillbaka så är det en som går ut skadad i samma position, så det är kanske därför det inte är så mycket rytm heller då, att det är liksom du får ju satt en elvern i kampform allsammen hela tiden, så det är alltid ett eller annat som lugger lite. Så det kan också vara några förklaringar till att det lugger lite både offensivt och defensivt. Definitivt. Er det noe mer noen har på hjertet før vi avslutter? Ja, jeg har det. Vi fikk et sånt lyttespørsmål for noen uker siden om det ikke var på tide å se litt mer på venstrebekken, da Kostas Tsimikas ikke holder nivået, og at lytteren følte at Andy Robertson var på litt sånn nedadgående kurve eller noe sånt. Ja. Vi lo jo det bort litt da, for det kom jo rett før Sheffield United-kampen, hvor Robertson hadde en veldig god kamp. Og jeg synes at Robertson har kommet tilbake fra skaden i en fantastisk sterk form. Jeg synes kanskje han har vært en av våre beste, de siste, eller mest stabile da, i hvert fall. Men Kostas Tsimikas. Ja. Det, jeg tror vår kjære lytter har et godt poeng at kanskje man trenger noen forsterkninger der i sommer. Definitivt, og der er ikke Gomez god nok, synes jeg, altså på venstre bekken. Det blir for dårlig. Så, men takk for at Robertson er tilbake med intensiteten og det han har å tilføre, fordi jeg føler liksom det er han som tilfører energi i laget nå i de kampene som har vært nå. At hadde flere vært som han, så hadde det sett annerledes ut på resultatet da også. Men til et Tsimikas sitt forsvar, så er det ikke så lett hvis man bare spiller en omgang i måneden og kommer inn og være helt i synk med resten av laget. Og så, det er veldig sant. Både han og Gomez var jo god vikar gjennom høsten og vinteren, når Robertson var ute. Så ja, kanskje enig i poenget, men synes de har vært i hvert fall gjort en god jobb denne sesongen, totalt sett. Du husker alt for godt, Jens. Du skal glemme alt som har skjedd i høst nå som vi har kommet i april. Jeg har nok med å huske forrige uke, men det er fint at du kan balansere det litt. Jeg vil bare også si at jeg synes det er interessant at den spilleren som er en av de som har imponert mest i de to siste kampene, synes jeg da, er Cody Gakpo, som har vært kjempekritisert i det siste. Men han synes jeg har vært veldig god både mot Atalanta og Palace. Så det var mine siste ord. Takk for meg. Enig. Comeback er i hvert fall denne ukens ord for Liverpool, både i Europa League og Premier League, og vi tar også gjerne noen nye mirakler denne uka. Det skal vi i så fall snakke om i neste uke. Har du noen spørsmål til oss, så send inn til pausepraten@liverpool.no. Med det så sier vi bare ha det bra så lenge, og lykke til med denne uka. Ha det bra. Ha det, opp til Reds. The best word I can say but will describe this was boom. Ooh, what was this? It was really good.